God kvöld og hjertelig velkommen til dette nettvarspeie oppbyggingermøte her fra Ebenezer i kvöld. Vi tfer begynner vi å synge en fellagssang, og han vil vuster og skutja noen, men tid som sitter vi nødje sangbok, så han nummer 446, nummer 446, Guds nøye med ber ta ønsken vån langt. Snaje med ber, ta ången våner långår, og i veras latin jamoina sol, og ta ui så heimuren, en del forgångår, evna je Guds, Så kommer Ottmar Ferre att bena på. Ja, god kvöld, vel somel. Jeg skal enda finne for å bjøre deg til å være hjertelig velkommen å møte her i kvöld. Vi sender bøgnløs ur Ebenezer, og vi ser fein om enda mulighetene vi tar å kunne lute av året gods og hendan hatt. Vi sender av ebenezer.fo, og øysene evr.fo lagt et link ut hver tid kunne søtja dette møte sommerløys. Innskje okkar at luta av året gods, at de kunne være en pastor av samkomne høyest til sida heima, og at de øysene kunne være oppbyggt og få styrke og trøst gjøkken året gods, som vi der og her. Solmaner har alltid haft et sérstak plass til mer. En samling av poetiskun ischingun, og man kan si at han hatt, hver solmisteren hever samla några hugsjoner, några hugborer, vel hugsa år og setta saman til stuttar grøyar setningar, som kanska sier mer enn det som man vanligvis ville sagt. Og tror det man kan få så lukka som en instantana glede, trøst, oppbyggjan, da man leser Jesu år som stand i solmaner. Og jeg husker at vi kunne lese sammen fra Salme 92, fra vers 8. Det godt å takke Herren om. Syndja navnet til lov, to hin hakst.
og morgenen kunngjera nøyetøyna nottena trofeste tøyna. Og vi tar nek trofest folk som her som tøyen genga til arbeids, og vi tar også nek folk som brukar møyre tøy heima enn vanligt vi her som døvun. Og mølagen sjåvande djeva gode større plass enn ta vi høtte kanskje møyre gjerra om det han selv om det kanskje ikke skulle være så leisner. Men han kunne gjøre år herrens og kunne takka honom av måtene, huksa honom og kvöld til underfullt. Vi tverre at letja løtene framfor herren. Gå feir vid. Er det så innerlig takksam for at vi kunne hava møte, at vi kunne være samla mårtøyt, kunne synge lovsång til tøyen gå feir. Du to nu okkar skapare, og to vi i ødlen som vi gjør. Gå feir, vi ber om at du vil sikne hese løtene til oss. Og vi ber om at vi dødl, som sitter og lusta, at vi kunne få en styrke, at vi kunne være oppbygd av hese løtene gå feir. Vi som ofte kunne sitte hjemme i ønsomme mangla samband, gå feir, vi kunne vente oss til tøyen, og vi får samband. Vi takkar deg for at vi har møvlagene kunne spille årtøyt og hendan hatt, og ber deg om at du vil være vi oss her i kveld. Amen. Samuel Mikkelsen kommer at tåsa til oss om han har løtet, Samuel i Klaksvik, og MC Restorff øsne her og synker sammen vi oss. Så vi leder MC synge en sang for oss. Kjørs vel. Ja, jeg er glad for å kunne komme inn i stovene til dere. Fordi det er jeg kjekk vidt landet. Hun har litt å kunne synge om Herren. Han legger i munnen min en nødjan sang, en lovsang til god okkara. Og i sin første sangen som vi synger, han handler nettopp med dette, Jesus, du som elskar meg. Danskere har en maliske som heter, han er elskverdig, han er meget elskverdig. Han er verdig at elska. Bibelen forteller oss at kommer videre som standa framfor gode, akkurat som vi er i utan han, så ser han ikke nek elskverdet ui oss, og okkara beste gjerer kunne være som skittnaste pløgg, men vi kunne være omskapt i honom, da vi kommer til hans herre, og blir hans herre bøtten. Han elskar oss akkurat det samme, åren og at han var, men han, vi er det så signaje, vi er avgjøre vissi om at han teker seg av oss. Og tusen sturer, og jeg som døven, koronadøven, vi kunne bare legge det over Herren, til vi klarer ikke å bære det selv. Men Herren vil ha kjøtt kom. Jeg håper at sangen er fra sinne kveld, det var 2. Og skulle de anker haft en sangbok som brødrene sinne ur, så er det sangen nummer 611. Jesus, du som elskar meg, lät meg kvila med tjatt her. Fortjenden han fylkjer seg, pøylar hans mer flikva nær. Fjall med om min frelsare, med i løsens stormen fjall. Til i himle høa med, ånden stormer sæka skall. Anna sjåla ei, skjøldur munerst eina tu. Du vilt med ei svitja nei, ein så fyr du frelser nu. Lät du lysa andligt ut, ta i mersk lei
reisa høvur mot fjalle vanja skudje tøy. Svar og synda skuldna fjalde fruja nøye tøyn. Tag nu borstor smittuna, rensa kropp og anda mun. Lät mig drekka så jag tär, du som løvsins kjelda At du nøye frøy fra mer, flåta kan til ånder her. Lät mig drekka så jag tär, du som løvsins kjelda at du nøye frøy fra mer, flåta kan til ånder her. Tusen takk for han sangen Emse. Jo Emse øyla glad for henda møvlagan å kunne være sammen vittig kunne kvöld, hver tid så støtt kring i landen og haven og vi. Og jeg vil også fein takka samkomne i Ebenezer for henda her møvlagan at være vi og jessen her avtagelsen som til skipa 4. Til alltid en glede å kunne vidja samkomne her, og ta i ikke så nek folk. Evnet kommer, eller det som i byen om at to som i kvöld, til lyknelser Jesus her. Og til min bøn at dette her kan hjelpe oss, som vi framme vil lese lyknelser Jesus her, og at bådskapen i større mån kan mynda livokkere som kristen. Jeg kommer at vidgjøre dette her evne i hvert 2 kvöld, den 4 parten vil så i kvöld, og den 17 parten om Herren vil være en affær 18 apostler. Til oss i området kommer jeg å si at her vil ikke noen grønlig tjøknegångt av en lyknelsen, men heldur en inngenger til lyknelsene som et hotak, eller som en samskiftesmiddel, og Jesus selv nøytte. Nå, vi får hugsa om sånne spurningar som hva et lyknelse, hva tjattnen og en lyknelse, hva for funksjon, eller hvordan virka av lyknelsene, ta Jesus fortalte deg, og hvordan skulle vi skilja deg, og hvordan skulle vi lese lyknelsene. Så det var liksom sånne ting vi skulle hugsa om i kvöld og til den 17. parten øysene. Det som særlig ikke at vi skulle ta så mye kvöld, det en øljende anfalder, men samståndes øljende brøyer spurninger. Og det hva et lyknelse? Hva et lyknelse? Som vi røyner svære som spurningen, så fører vi først og fremst at ikke et år noen lyknelse. Hva for opprunna til hever, og hva tøtning til hever. Vi får også bruke og syndra tøy til at ikke at hvordan samkommer man oppe i jakten tøyene hever firhildelse til lyknelser, og hvordan samkommer man hever utlagt lyknelser. Og vi skulle også komme inn til selve tjattnene og i hva det lyknelse og hva det var som Jesus yngste, eller hvordan Jesus yngste bruker den her samskiftesmiddelen. Nå, hva et lyknelse? Det en øljende brøyespurninger, og for jeg sverre som spurningen, så må vi fære atter til opprona året som vi får det i Bibelen. Det er griske året for lyknelse, og det som evangelistene valgte å nøyta, det parabole. Og vi kunne kanskje
omsett her, som man merker at sammanbæra eller agera en sammanbæring. Men hette her fengar og lukka at ikkje tan brøya tutningen og i hesson her hoteksen. Tui hebraiska året mashal, som tar valgt at omsetta til parabole, til et nekv rykare år, og det hever en nekv brøyare tutning. Hette her hotekje mashal, som Jesus øysene sjálfur brukte, det innehelder bæge søver, det innehelder gater, det innehelder myndatelle, og det innehelder åratøk omframt andre ting. Og tog det viktig at vi har i hoa, at har vi to som luknelser, så har vi det opprunnet og i en nekv større høve enn bæra at være en søva. Men det er sagt, så det skila godt og hjelpsamt og ruddligere for okkon at knyta året luknelser til her søvnar som Jesus fortalte. Så som vi talte av fram via tåsa om luknelse i her inngensjonen som skulle ha i kvöld, så hugsa vi først og fremst om til søvnar som Jesus fortalte og som skriva i nyer og i Nya Testament. Nå, det tyverri en sannrønd at luknelsene, de har vært fyrir til vannlakne, at de har vært utløkt av en øljane auhøpnan hatt. Og dette noe som ferdig fram så gjerne helt tullja og i samkommet søvne. Og en av årsøkene fyrir Jesu, det er tids at det var sin oppruna og en av utsakene Jesus er. Vi leser i Markus evangelium, kapittel 4, og ørent noen 11 og 12, vi kanskje bare kunne slå det opp og lese det sammen. Markus, kapittel 4, og ørentene 11 og 12. Dette her at han at Jesus hever grøtt fra, eller fortalt luknelse om samanen. Så leser vi i 11, ta seg han vittar, tikkun løndamal Guds rydges give, men tøymon i utanfor vil alt sagt i luknelsen. 4, at de suttjande skulle suttja og ikkje skilja, og høyrande høyra og ikkje fæta, for at de skulle ikkje omvenda seg og få firegjøving. Nå, da vi leser etter, så virker det som at Jesus sier at det bare de som innanfor, det vil si lærersvannene og de som fyllt i hånden, og i verden fenga hans bådskap. Men for de som utanfor, så dette bare søver, og de fenga altså ikke den lønda bådskapen, den dolda bådskapen. Og til løyer og til den nye støvna, at av øyne årsøk veler Jesus at være løgneliger og i maten som han kommer vi sånne bådskapet. Jo, denne utsakningen til Jesus og til tilsværende utsakninger i hinnon evangelien, de var lykket som vi til å legge lunnar under en fætan av at lyknelsene det var noe dult, det var noe løgnelig. Og den eneste maten og en kunne skilja hettar var hvis en var en kristen. Og det som så i hendte var at de kristne valgte å bruke hettar som en fragrøying om hvor somme folk, kanskje særsterklige jøder, ikke valgte å ta vi evangelien om Jesus Kristus. Nå hese tingene til sammans lødde så til at de kristne begynte ved å utlegge luknelsene allegorisk. Nå, en allegori det at det en frasøvehatter, her er en forteller og en søve, men meningen eller læresetningen vi søvende ligger slett ikke i maten som søvende blir fortalt på. Hinvien ligger da i personen og i symbolikken og i mynten og så framveges. Og et godt døme om hendan her maten er fortelle søvere på, det en søver som utan Ivan Nekv-artikken kjenner, nemlig av Pøylagrunnsferien til John Bunyan. Da vi begynner å lese til søvnene, så ser det ut til at vi fyller en mann som en fer. Men jeg vil kjørt finne du til at han verlig tutningen i søvnene ligger i symbolikken, og i myndaljen hendingen, og at det som fører fram i seg søvnene
snur seg i verleggan om alle tar vantar og avbjøringar som en kristen kan vanta i liven og øysene gos så god kan være vi. Og det var på hendamaten at de kristne ulla tulja byrja å skilja luknelsene. Det vil si at ta de løse luknelsene så kom det til den nye støvne at han verlig tøtningen luknelsene han må lytja og i smalloten. Og vi må lykke som grava og gråpa for å finne ut av hva Jesus nu verligane måtte vi. Og et av de kjentaste dømene slukar utleggingar fra Augustin ur Hippo, som levde fra 304 til 430. Og han hever en øyla kjenta utlegging av luknelsen og miskunnsamma samverjan, som vi leser om i Lukas evangelium kapittel 20. Nå ta Augustin les hetta luknelse og hugsa men hva mener Jesus vi? Hva det som Jesus verlig vil fortelle oss vi hese luknelsen? Så kom han til hese utlegging. Han sier at maveren som fører ur Jerusalem nye til Jericho, om til Jericho, det var Adam. Det var Adam. Adam maveren som fører ur Jerusalem til Jericho. Jerusalem var uimynden av oss nere fullkomna stenen som Adam og Eva hadde vært i, og her i Adam var fattelen fra. Jericho, det var uimynden av at Adam nu var våren deilig, at han var kordet ut ur Edens hava, og nu knappt han levde borster fra gode. Rånsmennene, som Augustin les om og i sin luknelsen, tar var Satan og djævlar hansara. Og tar tekan den her eudeilig-løykan fra Adam. Da Augustin les om presten og lovitten som kom gengande, så mente han at han ombo av prestaembedet og prestatjenestene i Gamla testamentet, som allugav ikke kunne frelsa Adam. Samvergen, sier Augustin, Jesus Kristus. Og han han som var mentor at bjarga Adam. Han han som var mentor at frelsa Adam. Og til at Jesus samvergen ser til sarene, tjaisen her, neiers manne, til en mynd på at ta og Jesus kommer inn i okra liv, ta i han bjargar okkon, så halda vi ikke avfram med syndene av samhatt som Aren. Oljan og vune, mente Augustin, var en mynd på omsorgan Guds, trøst Guds, og at Gud gav okkon mod til å fære ut og virka for han. Djaure, som samvergen hei vissar, det var en mynd av sin holden som Jesus tog av seg da han kom inn i heimen. Gistingarhuset her i samvergen for vi hesten her neiers manne, det var samkomman Guds. Og han som arbeidde i gistingarhuset var Paulus. Pengene som han fikk var bøyene fra Gud om at elska Gud og nastan. Så vi sitter her på at Augustin, som øyden jeg og andre valgte å si, hatta må være tøtningen. Vi kunne ikke bare lese luknelse og si, ok, hette det som Jesus, vi må færre, finne ut av, vi må løyta, vi må grøpa, og gjøre sånn her. Og da man leser etter, så det genialt, og det imponerende, hvordan Augustin kunne finne alle disse trakrene og kristne lærere, og få at det passa inn i dette luknelse. Det som bare øyelig kjeilig til det, at dette var aller slett ikke til som Jesus måtte vi da han fortalte luknelse. Og neivan hever nekar av taimon som lurte av etter Jesus skilta av hendan hatt. Men et her gjør des maten og samkomman utleie luknelsen lykka til endan av 19. øld. Nå, Arjen vi skulle ferske okkon til meira modernare tøy og hitje at granskingen av luknelsen og nødgjare tøy, så må vi lykka stått vende atter til disse utsøkningene til Jesus. Om Jesus ikke måtte at bådskaperen var lønter, og at det bare var de som var innanfyrir og kunne skilje han, hva måtte Jesus så vi? Nå, om vi skulle spørst av en lærere, hva mener Jesus vi i Markus kapittel 4, og under 11-12, og i Matteus kapittel 13, og under 20,
og 13, og i Lukas kapittel 8, og under 9 og 20, så har læreren helt sagt, at det er en god spurninger. Tog at det er ikke noe lattsvær. Og i 9 tog er en rikva av imenskon, møyningen kommer fram, og nekv bo er givne på akkurat hva det er som Jesus måtte vi ta i han sier hes i årene. Vi tar tyvärr ikke tog i kveld til affæra og lysa ødles her imenskje bøyene, men la meg bare holdt stort djeva til svære som i munnarver djever mest møyning. Om vi byrjar vi til som i utsøktene og i Matteus evangelium, vi leser hese som i utsøktene til Matteus og i kapittel 13 og fra ørende 20. Jeg leser vi ta komme lærersvennerne til hans herre og søtte vi han hvor taler til torra i luknelsen. Han sværer ei til tikkun givet kjenner landarmal himmelrydsens, men taimon er ikke givet. Til honom som hever skal være givet, så han skal hava iverfra, men han er ikke hever, for honom skal være tidsi øysne til og han hever. Og så er det som er særlig i hugsi om. Til talige til torra i luknelsen, av tog at hei vi suttjandi eion, ikke suttja, og vi høyrandi øyron, ikke høyra, og helter fæta. Nå, da vi leser det her til Matteus, så ser det ut til at Jesus helder enn at fortelle hva det endamålet er ved luknelsen, bare stedfester hva det avløyningen er at han underviser eller taler i luknelsen. Og hvis vi så atter først går til årene til Jesus i Markus evangelium, og huksa om hese her årene 4 av teg, altså det vil si 4 av teg, suttjante, og 4 av teg skulle ikke. Hette her 4 av teg. Hvis vi huksa om hattar, helder som en stedfesting, helder enn et endamal vi luknelsen, så suttja vi at dynamikkeren i hessen her ørenden, han brøytest. Nå er det knapt ikke Jesus som vi vilja røyner at krekva sina lærer. Han røyner ikke at krekva at han båskap som han er kommet vi. Han røyner ikke at dilja neka fire falskje. Men Ahersland vil lagt av hvordan folk velger at høyre til som Jesus forteller. Hvordan velger folk at høyre luknelsene som Jesus fortalte tøymon. Hvordan velger vi i det at høyre båskapen om Jesus Kristus. Hette er det som Jesus mener vi. Og det som Jesus så sier er at de som lusta andalige, de som løyta etter en andaligen svære og andaligen sannløykon og i luknelsen som Jesus fortalte, de skulle også finne. Og de skulle få adgang til rydde gods. Men de som lusta og bæra høyre enn søve, og er kanskje ikke av og i verden å finne til hva Jesus var, og hva Jesus kom å gjøre, ja, men de høyre bæra enn søve. Og for de så var det bare et annet luknelse. Og dette her passer nek bedre til øyne alt det som vi vet om Jesus. Han kom ikke bare for at dodja for noen fa. Han kom ikke bare for at boa båskapen om nei og kærlag og gods til noen fa mennesker, og så skulle det være dult for flere i øren. Nei, han kom for at djeva sitt liv for Atlanheimen. Han elskar i Atlanheimen. Han kom at boa den her nye båskapen om rydgjegods for alle mennesker. Vi er kanskje ångtøy for optimistisk. Og hoksa, ta vi ha en så fantastisk båskap, ja, men hvor trygg var det ikke? Akkurat som at døven Jesus er, så var det mennesker som ikke ville trygg Jesus, så er det øsne mennesker av akkurat døven i høyre, men allikevel ikke ville trygg. Nå, om vi først går til endan av 19. øl, til så langt var det enn denne tøyen her i samkomman, og i det store høyla utleie luknelsene allegorisk, så synes vi at granskere om hese tøyene begynner at lese Bibelen som en søvelig bok. Og en avvøkster av hese her arbeiden, til arbeidet til en tyskere som er Adolf Jülicher. Nå, Jülicher, han kom til den nye støvna, at Jesus alls ikke rønte at være løndarfotler da han fortalte luknelsene, men
at han og en moderne lærere nøytte hese her lyknelsene som en hjelp for å få læresetningen fram, for at folk skulle skilja det som han lærte. Nå, for juleskjær så var det bare en læresetninger for kvart lyknelse, og han mente at det ikke alltid var noe som var antallet, men mer en moralsk læresetninger. Og her var det rett at lyknelsen er ofte bare hava en høves læresetning, så dette en alt og anfølt nystøve å komme til. Vi kunne til dømes tidlig døme om talentene. Hesten her maveren som får bort et annet land, og han gjever tjeneren som alle åkensøyene at omsida, i høvesetningen og i hesten her lyknelsen, han tydelig hver vi tryggve møter. Hesten her herren får bort et annet land, og alt som høyre lyknelsen Jesus, og som Jesus forteller, til jeg spør hver færre falskene nå at vi er tryggve møter. For at jeg er tryggve møter herresønnen som færre borster, etla taimon som fører at han av honom, for at han ikke skulle få etter kongarudj. Det tydelig høves læresetningen. Men vi lærer øysene hvordan tydningar mykje til at det som vi da finner fra gode, det omsyda vi apert. Og vi lærer øysene at det er herren som får bort et annet land, han av vanlige gaveryker. Han gjever sin tjeneren alt det som han øyer. Og han viser øysene tjeneren et helt av vanligt alid vi har gjør etter. Nå, etterfylgjande, så har granskare og godføringar byggt vujare av arbeid til juleskjær. Og nevnast kunne til dømes Joachim Jeremias og Charles Dodd, og hvers arbeid av hversin hatt har hjulpet oss å komme nærre, som han sier. Et av de tydningar mest av avrykningen til Dodd og Jeremias var at han visste av hvordan områdende det at vi kom atter til opprona søvelige sammenhengene som lyknelsene var fortalt i. Og dette er noe som vi skulle kanskje også vidgjøre neste fer. Nå, til å si når fortalte Jesus lyknelsene, hvor var det som lurte i etter noen, hva det var sammenhengen, og så framveges. Og hitt tydninga mykje avrykje tja taimon, det var til at han fikk sett lyknelsen inn i en stauran teologisk sammenheng. Og hesen sammenhenger var bådskaper Jesus har rydtjegods. Og til også noe som vi skulle bruke mer tøye på neste fer. Så vi sutja at arbeidet tja hesen her mannen, det har en trufaldan tøtning. Til nå kunne vi knapt hugsa om lyknelsene som negar søver og vi kunne skilja. Her vil ikke prøvast at gråpa og greva etter løndar vita, men det en søva, en anfall søva, og vi skal hjelpe oss å skilja bådskapen til Jesus. Vi sutja øysene at vi øya legge aherslo at han søvelige sammanhengen som lyknelsene blir fortalt i, og at enda så får vi den iverordnajan læresetning, nemlig rydtjegods, her vi kunne røyna skilja tøtningen av lyknelsen. Når vi har sånn her trimon tingene i hoa, så kunne vi nå narskast tjattnene i hva det lyknelse Her til jeg har hukt at opprunnen at årene, og hvordan samkommende og jøgnet tøyene har firehildet seg til etter. Men la dere nå spørre, hva et lyknelse i grunnene? Hva tjattnene i en lyknelse? Nå, godføreren Gordon Fee, han hever en sammanbering som jeg halte være ekvile hjelpsamme. Fee, han sammanber nemlig tjattnene i en lyknelse vi tjattnene i en krønike. Nå, for at en krønika skal virke sånn som man øyer, så det områdende at vi skiljer innehald i henne. Det vil si at vi noenlunde kjenner personene, vi kjenner omstøvner her så man får fram, og som fraveges. Da hese tingene på plass, så vi også til røye at fenga krønikene, ta ut av stortlige kjemer, eller ta øvantige kjemer som fær okken at flenna. Nå vil det var kanskje ødel oppleva at onker har fortalt han av krønike, og vi skilte han ikke. Og så begynner vi kommande å forklare krønikene. Hattar mest hattar og så framveges, og vi vet ødel at det blir ikke lykka stortligt.
Hetta er også noe som jeg øyelig ofte har vi opplevd selv. Kona min, hun kommer ur Pakistan, og jeg minnes en affær så knappt han brast hun til å flenne. Hun Lise akkurst. Og hun måtte bare ikke finne atralt. Og jeg får å flenne, og tog at hun flente så nek. Det var simpelthen så stort litt. Så en affær tar vi lukka som hadde vært kommet fyrt i okken, så spør jeg henne, hva var så stort litt vi har sånn her som du les? Og så får hun å fortelle meg, jo, i Punjabi, så som man sier, lakrade bander til mørker og en treæpa. Jeg skilte det ikke. Og det var slett ikke stort litt. Jeg kunne virusmøte, hvor hun helt av var så redda stort litt, men i munnen hovedhøyme, og i munnen her som en føringer, så fenget jeg slett ikke at det var så stort litt. Og jeg fikk slett ikke det samme borsord som holdt jeg i finnes. Fy møgnar såleis fungerer luknelsen i øysene. Ta Jesus fortalte luknelsene, så skilte folk vid det samme hva i søvann snues jo om. Vi øren åren så var endamål slett ikke at folk skulle sitte seg og spekulere og rønne utledget til som Jesus har sagt. Han fortalte noen ting, og de visste bøyna veien, hatte det som han var vi. Hatte det som han forteller oss. Det som Jesus yngste, ta han fortalte av luknelse, det var at få et svær fra sånne avhøyrer. Akkurat som ta vid fortellende krønike, så vana vi at de som høyrer oss færre flenna. Hvis det ikke flenna, ja, men så er det kiksa. Og det er det samme av Jesus, så ta han forteller et luknelse, så er det tog han vantar og vana å få et attersvær fra folk. Anten at jeg sier, ja, du har rett, til synd om min liv, jeg vender vi, jeg ber om fyrirgiving, og jeg kommer fylltja til her, etla at jeg sier, nei, jeg vil ikke ha vitt å gjøre, du er sånn arvedsknokker, etla hva noe enn skal være. Hette her er den funksjonen, hette er den løyglotren, som luknelsen høtte, og i lærerne til Jesus. Vi kunne til dømes vende atter til luknelsen og miskunnsamma samverjan. Vi hugsa om Gus Augustin utlei hettar, men hetta var slett ikke det som Jesus måtte vi. I stegen så sutja vi at her kommer en lovkunnig med over til Jesus, og Lukas forteller oss at han ikke er rett hos Jesus sjølvan. Og han spyr Jesus, hvor er min naste? Han gjør dette, han er sikker i at han vet hvor er naste er, og at han er mentor at elska nasta sin. Han vet at det naste til å være mamma min, pappa min, kona min, familien kommer, og de folkene er mentor at elska. Er mentor at vi er naste fyrir teg. Og tog kan han vise for ödlan teimen som lurste etter honom her på at han er rattvise med over og fylgje hesar her lovene. Jesus forteller så hette her luknelse. Og med over er om at Jericho, ödl kjenner hessa handan veien, ödl vita hattar er en vever som nekv genka. Han ver allåpen, ödl vita, ja, men det henter. Da vi genga i Jerusalem om at Jericho, det kommer mer enn så fire at brottsmenn leipa av og til forferdelig. Og så gjerne kommer hesten her presteren, og så gjerne kommer levitteren. Og utan Iva hever hesten her lovkon hugsa, ja, prester, tar klarer ikke å hjelpe mannen, levittar, tar klarer ikke å hjelpe hans mannen, og han hever vanta at han 3 personer skal komme for å være øyn som han, og en lovkunner. Og at folkene som var her vantar utan i vøysene at han 3 personer for å være en lovkunner. Og han skulle nok fære og hjelpe mannen. Men hva henter? En samverdige kommer. Og det er et sjokk. Her er kjelker. Vi leser om en av lovkunner at han skal svære spurningen til Jesus hvor røndes noe som er naste, så vil han ikke gang si samverdige. Han sier bare jo til han som hjelper honom. Jesus, han har fortalt et luknelse, han har fortalt en søve, og han har provokeret den hele lovkunna mannen helt inn i hans tjattene. Og søvan krever et atmosfær. Hvis ni lovkunna må ante sida, og gjøtta for øtlån, ja, hvis jeg hattar er at være en naste, så er det ikke. Så kan jeg ikke arbeide med til av et liv. Hvis jeg hattar er til, så er det ikke til mentor. Vi får sjåan ikke vita hva og sværhansar er. Men tid hettar tidligst at være tjattnan og hva et luknelse er,
og hvordan det virka i tjeneste Jesus her. Det var en søva som Jesus fortalte, det var en søva som folkene skilte, og det var en søva som provokerer i folkene til å komme ved en svære til til søvn her, og Jesus fortalte. Nå, det jo sjølvande undantøk. Til dømes leser vi om tar andre vurdengarsmennar i Lukas her evangelium kapittel 20, og det ikke sikkert at alle folkene som har hørt til søvnene har skilt Jesus, men det tydelig at tar mennene som Jesus forteller etter 4, tar skilja akkurat hva det og han har fortalt. I ørende nøyjan leser vi høvesprestene og henne skriftlærd hadde fekner vilja lagt hånd av han. Vi tar vi det samme, men tar rattes folket til det skilt at det var tøyr han er i tala hette luknelse. Så vi sutja at selv i noen sånne luknelse som var tørr å skilja, visste personene som hørte Jesus akkurat hva det var som han måtte vi. Gordon Fee sier tog at så kjøtt som vi byrja at utledja et luknelse, så ledja vi et luknelse. Men da det er sagt, så veriløgjen òsne tann, at vi i det øyne lengt borster fra til verene her i luknelsen var fortalt. Vi har finnet luknelse i skrift. Vi skilt fra hesne sammanhenge. Vi flere 100 år, 2000 år. Vi har ikke den samme sosiale sammenhengen. Vi har ikke den samme mentnerlige sammenhengen. Og verløsningen at ta vi lesa luknelsene, så skulle vi onken utledja. Men det er så relevant viktig å komme atter til dette, at dette var søver som Jesus fortalte, og til heva tannløykloden, at han vil heva svær fra okken. Så tar vi lesa luknelsene, omater og omater og omater, og grunnt av deg. Lad okken så øysene lusta etter andanen som taler til okken og jøkne luknelsene, og sværa tar man atter etter sånn som Jesus innskjer. Nå, det som vi da tar som i kveld, til dette at luknelsene til heva som opprona, og gjerne øljene brøyere, en øyne brøyen høpe, det høyre til gater, det høyre til åretøk, og så framveges. Vi da har vust av hvordan samkomman at byrja vi utleie luknelsene av en allegorisk hatt, men vi da har også vust av hvordan til så tydningar mykje og kom atter til den søvelige sammenhengen, at kom atter til den godfølge sammenhengen, og at ta vi lesa luknelsene, at vi drøyna at sværa ta dem atter. Det som vi vannande kunne arbeida vujar vi, ta vi tega annan parst, til at hutje etisen her godfølge sammenhengen som luknelsen stand i, nemlig at jeg lærer okken om hva og rydgjegods båskapen om rydgjegods. Så måtte Herren sikne hese i år, vannande hevda være jobbsamt, og giv okken mer jausiver hva det luknelse og hvordan det virker i livet Jesus her. Ja, vi sier takk til Samal som kommet helt ur Klaksvik. Godt at sier Klakskinger i havn, eisne. Vi som døven. Det var til hengas inn vi høtte noen. Han tar seg om luknelser, og man kan si at han sanker for sinja nu. Han eisne sinte myndatel. Helter atjer tutt. Hva har du sett? Hva har du satt din lit til, sier danskerne. Hva har du sett allit til å? Jeg var en smadranker da jeg sett i alt mot av Jesus. Og til helt til hendan det, ikke til at jeg har næga som helst å reipa meg av, men til han vært trofast. Og han helt lyftes øyne til moin. Og til han gjør alle vinner jøkken. Og han for eisen helt lyftes øyne til tøyen. Tøy så elsker jeg god heimen, at han gav sånn søyn inn anborna. Vi har kvørt han som tror han skal ikke fortapast, men har et evigt liv. Det garanten. Det en kjeda som helter. Herren, takk for det. Og takk for det, og tog man lort etter sangene som vi da var sunnet her, og lort etter samalen i veisene.
heldur atjer tutt, ta I stendur av, ta I storme reiser, se byljan blå, og ta streimur fossande fyr av sted, ligger skip tutt ta, etla drøyvor ta. Vi daia atjer, det sterkt og godt, det kan lyta stå, det kan vel mot storme og strøyme stå. Ongen øden kan sluta, de to så sterk, ongen svitja kan, alt Herrans verk. Vi atjer som løytes da, båten fast og trygt en byljan ha. Lyfte stendur fast alt anna fer, tannu trúra sonen, han frelstur En ui dei an streime, ta svuikur ei, at ui sust og døpro og tungolei, så nattens vart og fjälla skall, ta vårt atjer heldur vid litja vel. Ta så dimme latter, og ta svirs, ta kvirster hev, ta vi og her, som alt strøy av, her ei stormar huila, ei bylgjur slå, her ui livsins øden, og hun ei kan nå. Vi deia atjer som løytes da, båten fast og trygt en bylgjan ha. Lyfte stendur fast alt anna fyr, han ui trúra sonen, han frelstur ja, lyfte stendur fast alt anna fyr, han ui trúra sonen, han frelstur Ja, takk for vekkans sang, MC. Nå får vi at synja I fela, og I vanlige tid eisen her som tid støtt, synja sammen vi okkom. Vi får synja vare som vi sutja rundt om okkom, og vi merskja, vi sutja hos påskalinjen spretta, vi føler hos solen hitar, og vi geng mot ljøsar tøyen. Og vannan gjør vi eisen til innanfor hesser korona dagligdagen som vi tar nu, månande så gänga vi det som mål ljusar tøyen, vi var kjent tøy. Men I hessen nyland, her den andre tøyningen av varen, og herre og hjärsta gjørmar vare, takk til borsta kølt og myrsk og sint. Så lad jeg okkur synja saman nummer 941, ta ui av vare blomor spretta fyrir mer, nummer 941. Blommor spretta fyre mer, etter det myrsk og vedrar tøy. Fugloren ta ator høyre
skal hiten atur komma inn. Ja, en av finner takk til Samal, Atlan Veien ur Klaksvik. Takk til Emse, og ikke minst takk til Oda Ros for fiolene. Vi skulle til enda hese løtene, som vi har haft sammen. Men vi får synge den seneste sangen sammen. Vil jeg bare si fra at bønnerløtene 4. april er kommet. Men nå ber jo ikke til øynene og kvørene komme etter henne her i Ebenezer. Men vi ønsker at alle skulle få hese bønnerløte, og tog vil jeg vidt feien at du skriver en mail til Ebenezer, ebenezer.fo, om du ønsker hese bønnerløtene, så skulle vi komme og køre den i postkassan. Skriva navn, skriva adresse, og østene hvordan jeg antøk og i tid ønsker at få. Og det er godt hvis tid kanskje yngste flere antøk hava etter hver bibel eller loda middeldikken her som tid nå ena finner Vi hava nok av antøken av bønnerløtene. Og høstene mulig nå at samskifta vi Ebenezer. Svenning og Lofte har haft det så snarere hjärsta at han vil gjerne djeva muligheten fire de som har tilknyttet til Ebenezer edla på æra måter vilja hava samskifte, tås av jonkran, antalliga spurningar edla forbøn. Så ber til at rinja til Ebenezer-telefonene til 1-3-18-04. Svenning og teacher hesa Apir og Asse og vil gjerne svære ötlun spurningon som tid nå ena finner hava. Hetta stendur somleis lust og heimasøyna til Ebenezer og til ebenezer.fo. Vi skulle bia saman. Feir vid prøysa tøyna navnet. Vi er takksom fyrir at vi kunne høyra om det, læra av det, okkon til oppbygging, okkon til trøst. Takk at det fyrir det som sagt her i kvölge og feir, og gjev okna hjärsta, og gjev okna dirve a kunna lota vi øron om det som vi har hørst, og det som vi har lyst i unga og feir. Vi takkar deg fyrir til et lyfte om at her som 2 og 3 er saman, skal du være mitt i middel. Et størst lyfte, særlig her som tog hver vi sida avbyrd, heima til okkur sjolv, fament, men vi er saman og i andan. Takka og god fyrir at det lyfter til å give i okkur. Og vi ber jo om at ganske særlig her som tog at årtut må kunna spjeast. Lät okkur lusta etter det her. Lät okkur høyra hva du hever å fortelle okkur. Lät okkur taka imot det her. Lät okkur djeva rom fyrir det her, plass fyrir det her, så du kan vela i okkur i hesson liv. Takk fyrir at du frelser og du frelser til evigt liv. Amen. Vi skulle enda ved å synge sangen nummer 1006, han teker ei gledene fra ter, nummer 1006. Han tekur ei gledene fra ter, tan Jesus og kallar av ter. Berst og kast av sånn om du leva, om han kan ter fylja av vei. Du høyrer ter darande røder, og lova ter glider og glær.
segnar tar som fyllt och flutur och leier till självor aman. Han fører til frelstan om fjøren, alt innan til himmelsk og strånd, og fjellens stod motor og bråttom, han rater der bjørgande hånd.